Det er jo en guttedrøm for mange komikere å få varme opp for de store gutta. Så nå skal vi se om Ole So har lyst til å varme opp for Pablo Francisco. Men det er en liten hake. Han må lære seg å hele settet sitt på engelsk. Og han må være i møte med en tolk, for det er noen i publikum som er døve. Vi får se hva som skjer. Hallo, det er Ole. God dag. Snakker du med Jarle Tingvold fra Scandic Events? Snakker du med Ole So? Det gjør du, vet du. God dag. Jeg så snubble over klippet ditt på tidi.no her den dagen. Ja. Og nå skal du høre, vi holder på å arrangere et stort bransjetreff for oljefirmaet Oil Consume. Jeg vet ikke om du har hørt om Oil Consume. Nei, det har jeg ikke. Nei, for at vi skal dra det bort til Sverige, og vi har invitert masse gode band og artister, og vi tenkte å ha en sånn her en humorkveld da, på lørdagen. Ja. Mm. Og vi har fått inn han her Pablo, hva han heter? Francisco. Pablo Francisco, han med lydene og greiene. Ja, han er jo veldig morsom. Ja, han er bare utrolig morsom. Så vi trenger noen til å på en måte få opp stemningen før han da. Mm. Så jeg lurte på om du kanskje hadde lyst til å hoppe inn der? Ja, hvor tid gjelder dette da? Dette er 25. mai. 25. mai? Ja, så hvis du har lyst til å være der hele helgen og med damene og greiene på, så kan vi fikse det. Det hørtes jo interessant ut der. Men det var en ting, for det som er litt viktig, det er jo Sverige og det er Scandic Events, og vi får jo gutta boys fra Finland og hele patchen. Så klarer du å gjøre greien din om til engelsk? Til engelsk, ja. Jeg er flink i engelsk, så det skal jeg klare. Det blir ikke helt det samme, men vi klarer. Nei, men det går greit. Det gjør det nok. Og så, jeg lurte på om du kunne hatt muligheten til å være med i et møte med en tolk. Mm. For noen av våre kunder, de er døve. Ok. Så, men jeg tenker, det er jo for dumt at de døve må jo få oppleve humor, de er jo ikke du enig i. Jo. Jo, det er helt. Men jeg tenkte, du sier at du kan ta det på engelsk, men kan jeg få høre en begynnelse på en vits på engelsk, kanskje? Hva var det med de døve, sa du egentlig? Nei, at det er noen av kundene våre fra Finland som er døve. Mm. Og det er ganske viktig, og jeg synes det er feil at de døve ikke skal få oppleve humor der også. Ja. Men, det er jo forstått helt enig. Det blir jo sikkert litt vanskelig å tolke det da. Ja, men de er flinke å lese, og de synes jo det er morsomt når han beveger seg, han Pablo, og jeg vet ikke om du beveger deg like mye og spreller. Nei, det gjør nok ikke. Nei. Men jeg tenkte, kunne jeg få hørt noe engelsk? Sånt, jeg har ikke oversatt noe av stoffet mitt til engelsk, så det blir sånn vanskelig å ta på svaret. Ja, men du klarer ikke å si noe sånn I am a boy, eller noe ikke? Jeg kan si I am a boy. Jeg bare tuller deg, det er studentradioen som ringer. Hallo. Hva er det, studentradioen? Ja, det er studentradioen. Er det deg, Blit? Ja, det er meg. Det var kjempemorsomt. Ja, bare, faen, der knuste du jo en liten drøm. Hold up.